Oh my god, jag fick en droppe tiss på buksa. Det är torsdag 10 februari och imorgon om cirka 12 timmar, om akkurat 12 timmar så sitter jag hos psykiater för terapirunde nummer 2. Den här runden gruar jag mig till. Många tankar har skett sedan jag publicerade förra, vad ska jag kalla, ska det bli en serie det här? Terapiserie, psykiaterserie, Nelly finner seg selv-serie. Jeg vet ikke helt, men jeg har lyst til å lage en serie ut av det, sånn at dere kan lett finne tilbake til liksom, videoer, lage en spilleliste av det her og sånn, men jeg tar det en annen gang. Det har skjedd mye tanker i hodet mitt siden sist, og det har bare gått sånn 10 dager. Først så vil jeg bare takke dere noe helt vanvittig mye for kommentarene, altså tilbakemeldingene fra forrige video. Det var bare fine tilbakemeldinger. Ikke en eneste sånn, dette gjør du for oppmerksomhet, eller tror du ikke, eller ikke sant, sånne der ting. Jeg har vært veldig heldig. Men, da jeg tok opp dette med borderline, så var det 95% som var dette klarer du, eller jeg har det selv, eller diagnosen definerer ikke deg, eller du er den samme uansett om du diagnostiseres med det eller ikke. Noe som er helt riktig. Jeg forandrer jo ikke meg selv bare fordi at jeg får en diagnose. Det er heller mer sånn, ok, da vet vi hva slags hjelp vi kan gi deg. Men så var det noen som hadde fått det påvist for flere år siden, eller noen som fikk det for noen måneder siden, som mener at det er en veldig stigmatisert diagnose. Stigmatisering betyr å merke, og er i overført betydning brukt om det å merke noe negativt i sosial sammenheng. For eksempel stigmatisering av en minoritetsgruppe, ved å hevde at gruppen generelt har spesielt dårlige egenskaper, eller er upålitelige og lignende. Altså at personer med borderline blir sett på som en egen gruppe dårlig fungerende mennesker som ingen liker. Typ av det jeg har forstått det som. Det er også noen som har sagt at borderline er en merkelapp som ofte blir feildiagnostisert. Det er også mange som sier at når du først får den merkelappen, så er det veldig vanskelig å bli kvitt den. Hva det vil si, vet jeg ikke, for man går jo på en måte i behandling for det, og man kan bli kvitt det. Det som også er dumt med denne diagnosen, er at den overlapper ADHD. Og med overlapping så mener jeg at ADHD og borderline har veldig mange av de samme symptomene. Jeg kjenner meg igjen i mange av symptomene på borderline, fordi jeg har ADHD. Men så var det en som sa, vær forsiktig, de kan fjerne ADHD-diagnosen din og putte på deg borderline. Og da jeg var hos psykiater, så spurte han meg om når jeg ble diagnostisert med ADHD, om jeg hadde papirer på det, fordi ADHD-diagnosen min er fjernet, hadde han lest. Og det skremmer meg. Fordi jeg gikk jo til psykiater da jeg var 18 år. Da sto ADHD på mine papirer, og vi snakket om det, og vi... Ja, etter det så gikk jeg jo, prøvde jeg en psykolog i Oslo, som ikke fungerte. Det var på en måte snakk om... Jeg var i snakk med henne en gang, fant ut at du er ikke noe for meg. Valgte å kutte ut henne etter en gang. Og så fikk jeg jo en psykolog da jeg var med på influenserne. Fordi TV-profiler får det, av en eller annen grunn. Men jeg benyttet henne til å snakke om mine personlige vansker. Om vi snakket om ADHD da, det kan jeg ikke huske. Men hvem andre kan ha mulighet til å gå inn og fjerne den ADHD-diagnosen? Det lurer jeg på. Fordi jeg har ikke snakket med noen som kan, liksom, du har ikke ADHD lenger, på en måte. Det som er med ADHD og borderline, er jo at ADHD har veldig mange flere symptomer. Dette med å for eksempel ha dårlig hukommelse, det tror jeg ikke borderline har. Dette med å miste ting, dette med å falle ut av konsentrasjon, ikke klare å konsentrere seg, dette med hyperfokus. Hyperfokus er for eksempel hvis du begynner å pusle et puslespill, så pusler du 5 puslespill på rappen fordi du er så inne i det hyperfokuset. Eller sånn hvis jeg ser en film for eksempel, sånn som da jeg så den Queen-filmen, Bohemian Rhapsody, så måtte jeg finne ut alt om hovedkarakteren, hva slags filmer han hadde spilt i tidligere, hvor lenge han har øvd på rollen som Freddie Mercury, og så videre og så videre. Så jeg kunne alt om han. Og det er et hyperfokus. Det er ikke et symptom på borderline. Så jeg vet med meg selv at jeg sitter med en ADHD-diagnose. Ingenting har forandret seg der, bortsett fra at jeg har blitt litt mer sånn slappere. Jeg mistet litt den hyperaktiviteten, men jeg kjenner fremdeles at jeg har den, i form av at jeg sitter, er avhengig av å ha stressballer, jeg sitter sånn her med foten, fokuset er ikke der, men jeg er ikke like mye spinnvill i gangene, på en måte, hvis du skjønner jeg mener, men indre uro er der fremdeles. Så jeg gruer meg til å møte psykiateren i morgen og si at jeg vet
at jeg ikke har borderline. Altså sånn, man kan jo ha på en måte begge deler, men det er flere ting ved borderline som jeg ikke kjenner meg igjen i. Så jeg har funnet fram, heldigvis, så hadde jo jeg masse mapper når jeg skrev bok, og fikk alle barnevernspapirene mine. Dette her er mitt liv, på cirka 4-5 kilo. Og i en av mappene så står min ADHD-utredning. Så den skal jeg ha med for å, jeg vet ikke, bevise at jeg ble utredet for, hva heter den? Det finnes flere, det finnes tre typer ADHD-diagnoser, om jeg ikke husker helt feil. Eller fire da med ADD. Skal vi se, fyller kriteriene ADHD kombinert type med både oppmerksomhetssvikt og hyperaktivitet slash impulsivitet. Jeg skal også ta urinprøve, som jeg nevnte i forrige video. Og det er noe de gjør med alle som begynner der. Bare for å vise at disse symptomene jeg sitter med kommer ikke av rus, det kommer av diagnoser, rett og slett. Det blir spennende å se hva han har å si. Han sa jo at vi skulle gjøre en ADHD-utredning på nytt. Jeg er bare så redd for at jeg får prøve nå en ADHD-medisin med lave milligram, som gjør at jeg ikke kjenner noe av den. Og så sier jeg det, at nei, jeg føler ikke noe av den. Og så sier han, ok, da har du ikke ADHD, ikke sant? Sånn tenker jeg. Jeg er livredd. Fordi jeg vet så godt med meg selv at jeg fremdeles har ADHD. ADHD-en min har jo blitt egentlig verre. Og så er det jo flere, tre eller fire mennesker, som har likt å diagnostisere meg utifra mine videoer. Og mener at jeg har kompleks PTSD. Og det er jo den mest alvorlige tilstanden av posttraumatisk stresslidelse som det står for. Og det har jeg ikke giddet å google engang, for jeg vil ikke gjøre det. Jeg vil ikke sitte og overtenke og sånne der ting. Og så er det flere som har sagt at jeg er bipolar. Det vet jeg at jeg ikke er, fordi jeg har ikke mani, som gjør at man får den, jeg har bare den depressive biten av en bipolar lidelse. Jeg ble også utredet for det, ish, på vurderingsførste timen. Jeg ønsker egentlig ikke at dere som føler dere har lyst til å sette en diagnose på meg, ikke gjør det. Fordi at det fucker med hodet mitt skikkelig. Og jeg blir redd. Så jeg vil ikke at dere skal gjøre det. Jeg skal være der 11:30 i morgen. Da er det 11,5 timer til. Ellers så føler jeg at livet mitt er på en bedringsvei. Og det er rett og slett fordi jeg har begynt å jobbe i barnehage. Og det nevnte jeg jo til dere forrige video at jeg skulle begynne med. I dag er det torsdag, og jeg hadde min fjerde vakt i dag. Jeg er satans trøtt på morgenen. Uavhengig av hvor mange timers søvn jeg får, så drar jeg på jobb. Jeg har en helt annen motivasjon. Men nå så er det sånn bare jeg vet hvor godt det er for meg når jeg går inn de dørene der, og barna roper Nelly! Eller liksom blir glad for å se meg. Det gir meg en helt annen motivasjon nå enn hva det har gjort tidligere. Jeg er veldig, veldig glad for det, at jeg tok det valget. Så positive ting skjer. Håper jeg klarer å holde på tisset til i morgen da, når jeg skal tisse på sånn glass. Det må jo være det verste. Jeg må jo bare drikke masse før jeg drar. Jeg skal se tisse meg på hånden og si, og så må man... Herregud. Jeg har vært våken i en time, men jeg har vært så ultra trøtt at jeg har ikke klart å stå opp før nå, og nå er det 10 minutter til jeg må gå. Jeg må så ekstremt på do. Jeg må både drite, og jeg må tisse. Men jeg kan ikke det. Jeg må spare det pi, og det irriterer meg. Jeg driver jo ikke med drag, så får jeg bevise det. Fasse tegn. Det er jo sånn det er da, jeg vet det, men går det an å bare bæsje uten å tisse? Det er så ubehagelig. Altså, fy faen, jeg må på do. Jeg må så sjukt tisse. Jeg er trøtt, jeg vil sove. Så er det folk som sier sånn, ja, men i dag er det helg, vet du. I dag er det helg. Nei, jeg må redigere video. Jeg får ikke kommet ut video på 3 eller 4 dager, så det må jeg fikse først. Å, buhu! Du som er fri mange dager i uka, må du lage en YouTube-video. Uffa meg, det er så trist. Å, Gud av meg, du jobber så hardt. Hvis du tar utgangspunkt i at du har ryddet hele huset ditt, samt at du er fyllesyk, og du har trøtthetssymptomer fra covid, som føles når du våkner og det går aldri over. Ok? Så ja. Ting er på et verre utgangspunkt for de som sliter med depresjon. Sånn er det bare. Ok? Sånn er det bare! Jeg må også på do. Fy faen i helvete. Jeg klarte ikke å holde meg. Jeg måtte også på do. Altså, herregud. Men jeg sparte på litt tiss. Men i tilfelle det ikke er nok, så drikker jeg bare masse vann da. Jeg håper det holder. Oi, sand, nå drar vi. Oh my god, det er sol. Så sykt digg. Thank you.
Nå føles det veldig deilig, fordi jeg et kvarter for tiden. Og det var det jeg prøvde på å gjøre sist nå. Men så var banen 8 minutter forsinket. Det var en heldig stig i dag. Takk Gud. Så nå har jeg den tiden jeg vil ha til å forberede meg. Men det som er litt sånn nerve-wracking nå, er at forrige time så ble jeg sittende i hovedventesalen. Og det skulle jeg tydeligvis ikke, fordi jeg fikk jo ikke beskjed om noe annet. Så når det hadde gått 7 minutter etter at timen startet, så henvendte jeg meg i skranken. Fordi jeg så plutselig en lapp. Selv om du registrerer deg på telefonen, så må du komme og si navnet ditt i skranken. Jeg så jo ikke den lappen. Så akkurat når jeg henvendte meg i skranken, så kom jo han, psykiateren, og bare, hei, ja, du skal jo være med meg, du. Og han har jo rom i fuckings enden av hele bygningen, opp og ned etasjer, og hit og dit. Så kommer jeg til å miste verdifull tid av timen min i dag, og sikkert. Og så sa han jo at jeg skulle ta den her tisseprøven. Så flert. Sitter den der jeg snakker om tisseprøven. Men jeg husker jo ikke om det er han som skal lede meg til den tisseprøven. Eller om det er jeg som skal fikse det før timen. Jeg har ikke peiling, fordi jeg glemmer. Jeg glemmer alt. Here we are, i hvert fall. Så får vi se da, om inngangen jeg egentlig skal inn i er stengt i dag også. Fordi her skal jeg egentlig inn. Men det står fremdeles lapp der. Så får jeg gå inn her, som jeg har gått inn hver gang. Sitte her. Det er ingen andre her. Det var nettopp en der, men hun gikk. Og jeg fant andre i rommet. Det var ganske nice at jeg hadde radioen på. Det er 5 minutter hele til timen. Og det er akkurat det her jeg mener med at jeg er litt avhengig av. At jeg har sånn god tid. Det er ikke noe stress som jeg ikke finner frem med en gang, fordi jeg har god tid. Jeg er bare så spent. At jeg føler jeg må liksom beskytte meg selv og si, jeg tror ikke jeg har borderline. Selvfølgelig vet du best fordi du er psykiater, men jeg tror ikke jeg har det. Men han sa jo til meg da jeg var sist at sånn, kjenner man seg ikke igjen i symptomer, så er det liten sjanse for at man har det. Har en diagnose. Så han er veldig sånn rolig og forståelsesfull og tenker liksom, ja. Jeg tenker at han er veldig viktig da. Å Gud, jeg gruer meg. Oh my god, jeg fikk en droppe tiss på buksa. Fy f***. Oi. Å nei. Lyset skrudd. Ok, så nå vil jo jeg finne meg en benk. Så er det bare å finne et eller annet sted jeg kan sitte og snakke. Når jeg kom dit, så møter jo han meg på en tromme. Og så sier jeg sånn, jeg husker ikke om jeg skulle ta den tisseprøven før timen, fordi det har ikke jeg gjort, for jeg husker ikke hva du sa sist. Han bare, det går helt fint, vi bare snakker litt først, vi. Jeg bare, åh, så ble jeg flau. Vi startet timen med at vi sendte et brev, der jeg ble utredet for ADHD. Og finne ut av hvor lang tid det tok, og hva slags tester jeg tok, og sånn og sånn. Og mens han gjorde det, så spurte han meg, ja, hvordan er det du har hatt det siden sist da? Så sa jeg at jeg har vært veldig opphengt i den borderline-diagnosen, og som bortsett fra det som overlapper ADHD, hvor mye er det jeg kjenner meg igjen? Og det er egentlig ganske lite. Og at jeg er veldig redd for å få den diagnosen, fordi jeg har fått høre at den er veldig stigmatiserende, la la la. Jo, jeg fortalte at jeg hadde tenkt veldig mye på den her borderline-diagnosen, og hvor lite jeg kjente meg igjen i det, bortsett fra det som også er typisk ADHD. Og så sa han at hvis du ikke vil bli utredet for borderline, så utreder vi deg ikke for borderline. Og så sier jeg, ok, hvorfor ikke det? Nei, fordi at vi vil jo ikke nødig presse på folk diagnoser og gjøre det verre for dem. Så hvis du mener at ikke du føler deg igjen i noen av de tingene, så utreder vi deg ikke for det. Enkelt og greit på en måte. Ikke sånn strengt, men veldig forståelsesfullt sånn. Og så sa jeg at jeg er veldig sikker på at ikke jeg har den diagnosen. Så vi kan godt bare sjekke det. Bare for å på en måte utelukke det. Så da gjorde vi det. Og da hadde han et helt hefte med flere forskjellige personlighetsforstyrrelser da, inkludert borderline, som vi skulle starte med i dag. Og så begynte han å stille spørsmål. Og på noen av de så scoret jeg liksom medium. Og på noen scoret jeg ikke det hele tatt. Og på den ene skårte jeg veldig høyt. Men som han sa, veldig mange av de spørsmålene
som jeg skårte høyt på, var også ADHD-symptomer. Noe jeg vet. Jeg kan diagnosen min, jeg har hatt den hele livet, holdt jeg på å si. Og jeg prøvde å være ærlig, og hvis ikke jeg helt skjønte spørsmålet, så bare snakket jeg mye rundt det, sånn at han på en måte får en forståelse for hvem jeg er. Så utifra noen spørsmål, så er det en personlighetsforstyrrelse som heter noe sånn unnvikende personlighetsforstyrrelse. Fordi noe av det er ikke knyttet av borderline, og noe av det er heller ikke knyttet av ADHD. Så da er han veldig nysgjerrig på om det kan være noe annet. Så da sa jeg liksom, ok, så da har jeg ikke borderline, da er det på en måte da, så han, det her var jo et veldig sånn raskt intervju, men det her er på en måte de veldig konkrete, store symptombildene til en typisk person med borderline, og du skårer liksom midt på. Men det som gjør at du skårer midt på kan også være ADHD-diagnoser. Og jeg sa jo det rett ut da jeg startet, når jeg sa at jeg var så redd for denne diagnosen, at den var så stigmatiserende, og at den ofte blandes med jenter med ADHD. Fordi veldig mange av dere har jo sagt det. Og da sa han at, ja, for 10 år siden så var den mye mer stigmatiserende enn hva den er nå. Han sa også at utredningsforløpet er mye mer spesifikt nå. De bruker mye lengre tid på å utrede en person med borderline enn hva de gjorde før, sånn at man kunne forstå at mange hadde fordommer til den diagnosen, fordi at det var sånn mye mer før enn hva det er nå. Og det velger jeg stole på, fordi han virker som en veldig oppegående, flink psykiater, og jeg stoler på at det har blitt sånn. Det er dessverre noen ganger litt sånn uheldig at man havner der, eller man er heldig og havner der, og sånn burde det jo absolutt ikke være. Sånn er det på skoler også. Noen skoler har bedre oppfølging enn andre, og det skal ikke være sånn at du er heldig som havner på en skole eller ikke. En skole som hjelper deg eller ikke. Det skal være likt overalt. Men det er i hvert fall det, at borderline tror jeg nå er på en måte utelukket, og det er jeg veldig fornøyd med, fordi at altså, hadde jeg hatt borderline, så ville jeg på en måte hatt den diagnosen, fordi da får jeg hjelpen jeg trenger. Og det sa jeg også til han, og jeg sa også at jeg er så redd bare for at noen gir meg borderline når det egentlig er ADHD, på en måte. Og med tanke på de to diagnosene overlappes mye, så kan man jo faktisk se hvor alvorlig ADHD også egentlig er. Så nå er det mer rettet mot at vi skal teste flere personlighetsforstyrrelser, unnvikende. Og han sa sånn, nå sier ikke jeg at vi skal liksom prøve å sette en diagnose bare, men at han er rent nysgjerrig på hvordan det fungerer, sånn at han kan hjelpe meg så godt det går da. Og en annen ting som jeg synes er så vanskelig er jo at jeg har sagt sånn, ja, han spurte sånn, ja, hvordan går det? Så det er så vanskelig å svare på. Jeg vet ikke hvordan det går, jeg vet ikke hva slags følelser jeg sitter med nå, jeg føler jeg lever litt på autopilot. Og så sier han, ok, men hvis du hadde spurt meg da, så hadde jeg sagt at det går greit. Jeg gleder meg litt til helg, kan sove lenge i morgen, men jeg sitter jo ikke med en sånn spesiell følelse av en kjempeglede, eller en sorg, eller... Og det gjør jo ikke jeg heller. Så han på en måte normaliserer veldig de følelsene jeg sitter med, og det synes jeg er veldig deilig og befriende. Og det gjør at jeg føler meg mindre gæren, hvis jeg kan si det sånn, for jeg føler alle bare vet hele tiden hvordan de har det. Hvis noen spør noen, går det bra, så sier de ja, det går bra. Men hvorfor går det bra da? Hva er det som gjør at det går bra? Hva vil det si å ha det bra? Så jeg skal tilbake igjen. Jeg har ikke mulighet neste uke. Men neste uke etter der igjen. Der oppe er det en barnehage hvor det står, alt blir bra. Og nå håper jeg at alt blir bra. Hva det noen vil si å ha det bra. Å herregud, det ble blått igjen. Ja. Klokka er i hvert fall 7 nå, og kjæresten min er straks på vei, så jeg driver og smårydder litt. Ser man ikke kjæresten sin på en stund, eller på noen dager, så blir det jo litt sånn, ja, litt rot da. Jeg har akkurat publisert forvlogg, den som ligger på kanalen før denne videoen. Sitter og jobber med den i noen timer, og så ble jeg så irritert. Fordi jeg hadde en skrivefeil i videoen, hvor jeg skrev feil dato. Og så er det så irriterende når man på en måte jobber så hardt med en ting da, og så er det det folk velger å henge seg opp i. Så det her er liksom mennesker som ikke kommenterer sånne utgangspunkter, jo kanskje noen ganger. Og så i stedet for å skrive sånn, bra jobba, eller noe annet hyggelig, så er det liksom, har du skrevet feil eller? Det er ikke noe farlig at jeg skrev feil, jeg skrev sånn, haha, jeg mente jo en annen dato. Men jeg blir bare så lei meg, for det er det folk velger å henge seg opp i. Man kunne jo ha skrevet en fin kommentar, og så kunne man sagt sånn, ja, PS, det står feil datovideoen din. Kanskje du kan rette opp det og skrive det liksom i øverst i kommentarfeltet eller et eller annet. Jeg brukte jo kanskje 4 timer på denne videoen. En av de timene
så satt jeg på TikTok. Og det så irriterende, fordi jeg vet at jeg har dårligere tid til å redigere på kveldene på fredager, fordi da begynner vi voice, og da pleier jeg og kjæresten min å være sammen. Og så velger jeg heller å bruke tiden min på andre ting. Så nå kommer jo ikke vi til å få spist til voice. Jeg har allerede snakket med både kjæresten min og Mathilde om hvordan timen gikk. Og begge var jo veldig glad på mine vegne om at vi liksom har fått skyv den her borderline. Men så er jeg så livredd for at jeg har misforstått psykiateren min, og at han sier sånn nei, nei, altså du scoret dårlig, men bare på den her testen. Men vi skal fortsette, men jeg tror ikke det. Sånn jeg tolka det var at vi skal fremdeles liksom teste meg for andre personlige forstyrrelser, og også litt ADHD. Det er derfor vi sendte inn det der skjemaet til BUP Hallingdal, hvor jeg ble utredet for hva slags type ADHD-utredning jeg hadde, hva slags ting jeg gjorde, sånn at vi slipper å på en måte gjøre alt om igjen, på en måte da. Sånn, nå må jeg gå og sjekke om det finnes noe mer greier på stua. Mathilde pleier å være litt dårlig på å ta med seg kopper når hun er her. Ja, her har det. Samlet seg opp to kopper på ett døgn med masse snus i. Digg, Mathilde. Veldig digg. Og skjærebrett. Altså, noen ganger, Mathilde er veldig flink til å rydde, men noen ganger så føler jeg meg som mammaen i huset. Og jeg er den her som lider av en depresjonslidelse, og det her er det vanskeligste for meg. I just say! Ja da, men nå er jeg jo i en bedre periode, så det er lettere for meg å ta tak nå. Er jeg sengeliggende, så gjør jeg jo ikke dette her. Vil jeg gjerne egentlig hoppe i dusjen, ikke sant, og være fresh. Det rekker jeg jo ikke nå, jeg må jo rydde rommet, og det ser ut som... I don't fucking know. Nå har vi vært og handlet til... Så har jeg kjøpt søte og sprø druer. De er gigantiske, se på de. Så jeg skal prøve. Synes de var gode? Hæ? Det er søte og sprø. Var de søte og sprø? Og steinfrie. Altså, what? Den er større nesa mi. Det smaker jo ikke druer egentlig da. Eller? De var veldig gode her, altså. De var kjempegode. Nom, nom, nom. Nom, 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 nom. Åh, man lærer jo aldri. Oi, oi. Da har det gått noen dager. Det er Valentine's i dag. Jeg glemte å filme etter tacoen fordi jeg sovnet på sofaen. Det var på fredag. På lørdag, da dro jeg ut. Faktisk, for da var det gjenåpning. Det var veldig deilig å fikse meg igjen og dra ut og bare ha det skikkelig gøy. Jeg dro på Elsker i Oslo. Jeg ble veldig full, og på søndag i går så var jeg veldig dårlig. Så jeg lå egentlig bare og sov i dagen. Og hjertet bare, åh, jeg må slutte å begynne å... Jeg må slutte å blande drinkene mine med Red Bull. Det er det dårligste jeg kan få i meg. Uffa meg. Jeg... tenkte at jeg hadde litt lyst til å google unnvikende personlighetsforstyrrelse, som han nevnte jeg kunne ha noen trekk av, og at det skal vi liksom gå gjennom neste gang jeg skal dit. Og det har jeg lyst til å gjøre med dere. Oi. Stille mennesker kan lide uten at vi ser det. Det er jeg jo ikke da. Frykt for kritikk. Frykt for avvisning. Avvisning var det han sa sånn, at det kunne være liksom et tegn på det. Men avvisning kan være redd for avvisning, er jo typ alle mennesker, på en måte. Det betyr jo ikke at du har en personlighetsforstyrrelse av den grunn. Frykt for intimitet? Nei. Frykt for å bli latterliggjort? Altså, hvis jeg blir latterliggjort, så er det liksom, det er jo ekkelt, men jeg går ikke rundt og er redd for at folk skal latterliggjøre meg. Hele tiden selvkritisk, det er jeg da. Tenker ofte over hva jeg gjør, og hvordan jeg sier det, og jeg vil jo at folk skal liksom forstå meg riktig. Unnvikende personlighetsforstyrrelse er trolig den aller vanligste personlighetsforstyrrelsen i befolkningen. Kanskje så mange som 4% kan ha det som også kalles engstelig personlighetsforstyrrelse, at man går rundt og er sånn redd. Dette er pasientene som alltid har vært stille, sier Lalala. Hun har doktorgrad, der hun har forsket på nettopp disse menneskene. De satt kanskje bort hjem til barnehagen og på skolen. De gjør gjerne lite ut av seg på arbeidsplassen. Nei. Niks! Nei, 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 nei. Hun mener at et sted mellom 10-30% av alle som behandles på en allmennpsykiatrisk poliklinikk kan ha unnvikende personlighetsforstyrrelse. Mange behandles for angst og depresjon uten at behandlerne er tilstrekkelig klar over den underliggende personlighetsforstyrrelsen. Mange kan nok kjenne seg igjen i frykten for å knytte nære relasjoner til andre.
Frykten for å møte kritikk og kanskje avvisning er også noe mange har følt på. Ja, altså sånn kritikk, det synes jeg ekkelt. Og avvisning. Men når det står, altså det er det her jeg synes er vanskelig. For det her var også det med borderline, sånn vanskelig å få seg venner, eller at relasjoner er vanskelig å skape. Og jeg har ikke peiling, fordi jeg føler ikke jeg har fått noen nye venner liksom, de siste årene. Mathilde ble liksom min venn for at hun flyttet inn hit, og vi ble venner. Men jeg føler aldri at jeg har problemer med å liksom skaffe meg venner, eller på en måte knytte nære relasjoner til andre. Jeg synes ikke det er vanskelig. Det jeg kanskje synes er vanskelig er å opprettholde den vennskapen, fordi jeg bare liker å være for meg selv. Men når jeg liksom først møter en person, så er det ikke noe problem med å åpne meg, eller bli kjent, eller ikke det samme som sosialfobi. Nei, det er det jo ikke. For de som har unnvikende personlighetsforstyrrelse øker derimot ofte angsten jo nærmere og mer betydningsfullt et annet menneske blir for dem. Nei. Jeg føler kanskje at det var som før. Da jeg gikk på folkeskole, og de vennene der, og den kjæresten jeg hadde der, og sånn, da var det veldig sånn, da var jeg veldig sårbar for å miste mennesker, og for at folk skulle liksom, men det føler jeg ikke nå. Altså, det forholdet jeg er i nå, det er så sunt, og det er sånn der, med den minste lille ting, i mitt forrige forhold på folkeskolen, så ble jeg trua med at han skulle gå fra meg, hele tiden. Jeg orker ikke mer, lalala. Åh, nå har vi kranglet 2 ganger denne uka, det er alt for mye, nå orker jeg ikke mer. Veldig sånn hele tiden. Men kjæresten min nå, han er sånn der, bare sånn at du vet det, uansett på en måte hva vi går, uansett hvordan ting er for deg, jeg kommer aldri til å gi deg opp, jeg kommer aldri til å gi oss opp. Så det er liksom, jeg er ikke redd. Selvfølgelig hvis han plutselig flipper og bare, nå vil jeg gå fra det, selvfølgelig blir jeg kjemperedd. Men jeg har ikke den redselen, jeg går ikke rundt jeg er redd, sånn jeg på en måte har gjort i det forrige forholdet. Men nei, kjente meg ikke igjen i den her heller. Et annet trekk er at det ikke gir uttrykk for egne følelser. Tvert imot er følelsene pakket godt vekk. Fordi det var jo noe jeg fortalte han, at jeg synes det er kjempevanskelig å liksom kjenne på mine egne følelser. Eller sånn, ikke hvis jeg er sint, eller hvis jeg er frustrert, eller hvis jeg er lei meg, eller glad, eller whatever. Da er jeg sånn, kjempe. Men det er liksom aldri noe imellom. Sånn, i vanlige hverdagen, jeg bare er for meg selv, eller hvis jeg bare sitter med en venninne og prater eller noe, så føler jeg at jeg ikke har noen følelser i det hele tatt. Så det er liksom kjempe mye, eller ingenting. Men, yes, det var i hvert fall videoen. Det har vært mye snakking. Det har vært mye tanker og følelser som jeg har snakket med dere om. Jeg skal tilbake igjen. Den her blir jo publisert i dag på Valentine's Day. Så jeg skal ikke dit nå på fredag, men neste fredag. Men er det noen som har forslag til hva jeg kan kalle denne serien? Fordi det jeg har lyst til å lage, det blir jo en slags serie ut av det her. Nå kommer det jo veldig an på hvor lenge jeg liksom trenger psykiater, eller hvor lenge. Det er jo sikkert, liksom, de har sikkert sitt eget sånn forløp på hvor lang tid det tar. Før jeg eventuelt må inn i... Vi snakket jo om gruppeterapi, og det har vært ganske kult. Men gruppeterapi for hva da? Altså, lakrisen som de her produserer. Alle restaurantene i Oslo er fullboka. Så kjæresten min bare, ja, hva vil du gjøre? Jeg bare, jeg vet ikke, jeg er sliten, kan ikke du bare overraske meg eller noe, jeg orker ikke. Det var helt sånn. Jo, greit, jeg kommer hen til deg klokka 7. Men ok, så jeg får ta meg en dusj, fikse meg litt. Kanskje han lager restaurant i stua. Det hadde vært veldig hyggelig. Men yes. Men da ses vi igjen i neste sånn her type video. Eller vi ses jo før det i andre videoer, men om cirka 2 uker. Så vi vil se en ny sånn her video. Og så vil jeg bare si takk på forhånd til alle som kommer til å kommentere videoen. Altså, det er så mye tilbakemeldinger. Jeg blir så glad. Jeg ser på en måte ikke hvor stort omfang av hvor mye det treffer dere. Det er veldig mange som ikke skriver også, ikke sant? Jeg synes det er veldig vanskelig. Jeg synes det er veldig vanskelig når folk sier sånn, du har en impact på meg. Tror ikke på det, på en måte. Jeg synes det er skikkelig vanskelig. Men jeg respekterer, og jeg hører det dere sier. Men jeg synes det er vanskelig å tro på. Jeg tror folk bare sier det bare for å være hyggelig, eller bare for å få en tilbakemelding. Jeg vet ikke. Men det er noe min issues, det er jo ikke deres. Takk til neste video da. Hello.